fucking nod. EM. Kör! Då börjar dagens sant på den upp. Sträckas på 120 meter. Det var nummer 2, Maroon, som står där. 40 meter bak den startar nummer 3, Havsprinsen. Och 40 meter bak den igen, nummer 4, Havana Trott. Så går från hela 220 meter till nummer 5, Överste Dal. Samtliga är felfritt så långt löpet. Där är Maroon där föran. 30 meter fortsatt da, til 3 Havsprinsen, som har en drøye 20 meter til 4 Havana Trott. Fortsatt da en 70-80 meter til 5 Øverste Dal. Ned med motstandsvingen for første gang da, med 2 Maroon i føring. Nærmer seg kraftig bakfra, det gjør 3 Havsprinsen. Nå er bare en time tilbake, og så drabler Havsprinsen litt med travet. 30 meter bak den har vi så 4 Havana Trott, og 50 meter cirka til nummer 5 Øverste Dal. Oppløp for første gang da, med 2 Maroon i føringen. Tett spor med 3 Havsprinsen, som vi slår over en godt galopp. En par lengder fram til 2 Maroon. Kanskje lyser bakfra, det gjør 4 Havana Trott. Nærmest den gjør 5 Øverste Dal. Skott da mot passering, rundt igjen til mål for 2 Maroon, som har 3 Havsprinsen på utsiden. Så 2 side på side da, når vi passerer rundt igjen til mål, har en 30 meter til 4 Havana Trott, som bare har en par tre lengder til 5 Øverste Dal. 3 Havsprinsen overtar så føringen fra 2 Maroon. Nærmer seg bakfra da, gjør 4 Havana Trott, som nå har 5 Øverste Dal på utsiden. Kamperer 4 Havana Trott kort ut mot siste bortre langside, der 3 Havsprinsen er i føring. Har en par tre lengder til 2 Maroon. 10 meter bak den har vi så 5 Øverste Dal, så blir det 20 meter fra den til 4 Havana Trott. Midt på siste bortre langside med 3 Havsprinsen i føring. Lengden bak 2 Maroon, så er det 2-3 lengder til 5 Øverste Dal. Avsluttet gjør 4 Havana Trott med 500 meter igjen av løpet. Galopperer 3 Havsprinsen. Her er det 2 Maroon som overtar føringen igjen ned i siste sving. På innsiden 3 Havsprinsen via tredje spor 5 Øverste Dal. Galopperer 3 Havsprinsen kort igjen. Det er 2 Maroon da, med 5 Øverste Dal på utsiden når vi svinger inn mot oppløp. Inn på oppløp så er det 5 Øverste Dal som overtar føringen. Har nærmest seg 2 Maroon, deretter 3 Havsprinsen, 4 Havana Trott. Øverste Dal da, med en par tre lengder nå til 2 Maroon, nye 2-3 lengder til 3 Havsprinsen, som har 20 meter til 4 Havana Trott. Det går mot seier da for 5 Øverste Dal og Tove Brevik Mule i dagens antepanelløp. 5 Øverste Dal som tar hjem seieren i dagens antepanelløp, vinner foran 2 Maroon, tredje mål, 3 Havsprinsen, deretter 4 Havana Trott. Da Tove på vei opp til seremoniplass, du skal få blomster og gavekort her av Ronny Risvik. Tusen takk. Ja, og du kjører med GPS-klokke, og du hadde full kontroll, selv om du hadde veldig, veldig langt tillegg i dag, Tove. Ja, det var langt tillegg. Når du var runde igjen, så var det fortsatt et stykke fram. Ja, men jeg hadde hentet en del også. Hva gikk tankene da?
Nei, jeg visste at havsprinsen var god, så han kunne bli hard å slå. Men nå inn mot siste svingen, da synes du at Ohoire her tror jeg går veien? Jeg visste jo at jeg hadde en sjanse, men han har en tendens til stupiditet. Fortell litt om det forrige løpet, for det var en ny solid rekord på øverste dag. 52,7 på Ferjestad og landsdelskamp. Og hvordan var det å reise helt til Karlstad og starte i ponyløp? Det var kjempeartig. Vi var jo nedover i fjor også. Ja, da, han gikk 52, men det var i andre og tredje spor hele veien. Så er det jo bare 7 år, og da kan det være litt utvikling at han kanskje blir enda bedre med årene. Ja, han viser jo at han har mer fart i kroppen. 40-tallet blir neste år? Kanskje litt hardt, men vi får prøve. Da går det for 57. Gratulerer så mye. Tusen takk. Det var Tove Brevik Burde det som tar seg av ponyløp 2 med nummer 5 øverste der på en solid måte.